Jeg tenkte jeg skulle fortelle deg om et bra tips. Det er mange som kjøper nye linjaler, og så lurer de litt på hvordan de her linjalene brukes. Og på de fleste linjalene, eller på noen av dem, så kommer det med en liten kode trykt på linjalen. Og den koden heter en QR-kode. Og nå skal jeg vise deg hvordan du bruker den. Det er en app på smarttelefonen som da heter QR Reader. For de her kodene som er på linjalene, de heter en QR-kode. Og når du har den på telefonen din, så klikker du på appen. Den leser veldig fort. Så er det et felt her, og det kan du bare holde over QR-koden. Og da les QR-koden, og så kommer YouTube-videoen opp. Vi ser det. This is the Creative Grids Pineapple Trim Tool Mini. Create perfect 4-inch, 5-inch, or 6-inch finished pineapple blocks easily by squaring up each round. Her har jeg leseren opp, og så heller jeg det over linjalen. Og da kommer YouTube-videoen opp med en gang. Og da får du informasjon om hvordan du bruker denne linjalen. Og da så du at det er veldig enkelt å få en instruksjonsvideo om hvordan man bruker de her nye linjalene. Og sånn QR-kode, det finner du på Creative Grids sine linjaler. Og så finner du det også på noen av de nye linjalene fra EC. De har vi i butikken.